Hei, velkommen til Økonominyheten. I dag har vi besøk av Magne Naustvik. Han er aksjestrateg i Nordea og skal være med oss i store deler av sendingen. Han skal hjelpe oss med utviklingen i aksjemarkedet. Det blir også teknisk analyse. Aksjene som Steinove skal se nærmere på i dag er DNO og PGS, i tillegg til Statoil Hydro, og som vanligvis blir det senere i sendingen. Det skal altså dreie seg om utviklingen i boligprisene her hjemme. Vi har fått ferske tall fra Norges Eiendomsmeglerforbund i dag. De viser at prisene stiger videre. Og på besøk har vi også Christian Dreyer. Han skal dere få møte senere i sendingen. Start som vanlig med utviklingen på Oslo Børs. Det går bare en vei, Trygve. Det er nordover. Ja, mens vi nordmenn i går ferierte og hadde det hyggelig, og ikke hadde noen børs åpen, så var det jo kjempeoppgang i USA. Med rundt 3% over det for hovedindeksene, og så var det også ganske sterk oppgang i Europa. Og da vi også så at oljeprisen var opp rundt $2 på fat i går, så var det ikke stor overraskelse at Oslo Børs ville åpne ganske sterkt i dag, for vi skulle jo ta igjen alt det man hadde opplevd i resten av verden i går. Og så skulle vi kanskje da få en utvikling som var litt avhengig av denne oljeprisen, som var såpass sterk. Altså summen av det var nok til å gi ganske god grunn for optimisme, og akkurat nå så er jo hovedindeksen nesten opp 4%. 3,68% rundt det. Og det er ganske sterkt, det må jeg jo si. Og det vi ser, og forklaringen er, altså for først, alt skal opp, og da, det skal opp i Amerika, det skal også opp i Europa, og det skal opp i Norge. Men i Norge så vil jeg i hvert fall jeg si at det er en korrelasjon mellom oljeprisen på den siden og Oslo Børs. For vi ser jo det at for det første så har Statoil Hydro vært ganske kraftig opp, 2-3%, og for det andre så ser vi at det vi snakket om på fredag også slår igjen nå. Og det at selskaper i oljeservice-sektoren, sånn som PGS og sånn som Seadrill, begge de har vært ganske kraftige opp i dag. De har vært opp over 8%, eller rundt 8% i en periode, og så har det falt litt tilbake, og de er bare igjen først nå opp 6%, begge to. Men det er klart at det at oljeprisen stiger sånn, og at Statoil Hydro stiger, og at PGS stiger, og at Seadrill stiger, det er mer nok til å få Oslo Børs ganske kraftig opp. Men i tillegg, så har vi også hatt DNB Nord, som ikke akkurat er en oljeaksje, har vært opp rundt 6%, og vi har hatt Hydro også opp 4-5%, så vi har hatt en oppgang på bred front. Og det er ikke den eneste OBX-aksjen som er nede i dag? Det er bred front på det vi kaller konjunkturaksjer, eller blueships-aksjer, eller tunge aksjer, og så har vi fått et driv basert på oljeprisen, og dette henger da sammen med det som har skjedd i utlandet, og det eneste spørsmålet man kan stille når vi ser dette her, skyldes det oppgangen i oljeprisen, det at tilbuds- og etterspørselskurven er slik at det burde bli slik, en oppgang, eller skyldes det oppgangen i oljeprisen, det at vi har fått et fall i dollarkursen, hvilket jeg da tror henger ganske mye sammen. Slik at vi skal være litt forsiktig, for at det er et kraftig fall i dollarkursen har medført at vi har fått en ganske kraftig økning i oljeprisen, som mange synes ikke er helt naturlig, gitt den etterspørselssituasjonen jeg ser og andre ser. Så det kan være litt farlig. Men det er ikke noe grunn til å si annet enn at det er opp, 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 alle er fornøyde, og vi har fått hovedindeksen har gått passert 300, og det er jo en oppgang på nesten 70% fra bunnen i november, da vi hadde, ja, vi var nede på 180 poeng, ikke sant? Og da hadde hovedindeksen falt fra 527, og nå har vi en oppgang på nesten 70% fra det, og vi har en oppgang på 30-40% fra årsskiftet. Så det er en veldig sterk børs, og på toppen av det hele, til glede for alle, så har vi også da fått en oppgang videre i dag i Amerika, hvor Dow Jones er opp en 40-50 poeng så langt, men der kan jo alt skje og alt snu i løpet av minutter og timer. Men akkurat i øyeblikket ser det ut som det er helt strålende på Oslo Børs. Og nå er Dow Jones faktisk opp i 2009, altså plutselig nå er den i pluss. Ikke mye. Nei, rundt men så vidt. Rundt en prosent eller noe sånt også. Ja, ja, men altså det er ikke mye da, for det er fremdeles et bittelite fall eller flatt, men det er veldig positivt, og det ser ut som da folk tenker som at bunnen er bak oss, vi må være med, vi kjøper hva som helst, og så er vi så heldige da på Oslo Børs å få da en oljesmurt oppgang via det at oljeprisen er såpass sterk som den er, og det er kommet nye rykter i dag da, hvor sekretæren i OPEC kommer og sier at først så snakket de om en oljepris på rundt $70 eller $70 pluss, og nå sier de ja, vi tror nok at i begynnelsen av 2010 så vil vi se en oljepris på $80-90 per fat, ikke sant? Altså det siger oppover hele tiden, og klart at den optimismen som det skaper, som ikke nødvendigvis er veldig relevant, eller saklig, men den optimismen det skaper, det gjør at oljeprisen drifter oppover, og når oljeprisen drifter oppover, så drifter også Oslo Børs oppover.